Oder? Welle? Ja. Und passt ja. Hier ist nicht? Ja. Nein, das war die Drehwand. Ja, ja. Das war der Beste. Und der ist der Backdruck, ja. Ja. Und der Gerte? Ja. Jeg filmer to Stabæk-kamper. Hva sa du? Jeg filmer to Stabæk-kamper. Ja, du har gjort det. Jeg forholder det. Det forholder jeg. Ja. Er Elias her ute nå, eller? Nei, neste gang. Ja, neste gang. Hvem som her nå? Er det... Øst 1 mot Vest 2, da. Har det gått greit til deg, da? Nei. Nei, jeg lurer det. Jeg har fått løst det. Det jo hjemme. Thank you.
Thank you.
Ugh.